Sånn, da kan vi endelig begynne å forelese om samba, som var temaet for denne uka, ifølge planen min. Jeg måtte jo sjekke, og da, vi er i rute. Det er bra. Med en gang dere er ferdige med overliggen om Apache, så kommer det en overligg om samba. Rett og slett fordi at det er så lett å sette opp og få det til å virke. Og det er litt artig med samba at du kan sitte med laptopen og hente ut de filene som du har liggende på den her virtuelle serveren som jeg har gitt dere. Eller dere kan bruke det til å laste opp filer der. Så har dere en enda en kommunikasjonskanal i tillegg til SFTP og FileZilla som dere har brukt. Så det er på en måte veldig, veldig nyttig. Så det vi skal prøve i dag, det er å gi litt som bakgrunnsinformasjon om Samba, eller egentlig om SMB. Og så skal vi vise litt av konfigurasjonen. Så får vi se om kanskje jeg installerer Samba og gjør litt etter pausen. Men mest prat, og det er veldig rett frem. Det er at det her er jo egentlig et Windows-verktøy som er porta til, altså lagd for Linux og Mac og alle de andre tingene. Så hvis ikke du kjenner Windows-verktøyet, hvis ikke du kjenner til Windows Server og sånne ting, så er det kanskje en del ting som er ukjent, men alle sammen har brukt det. For eksempel her på høyskolen, når dere får opp alle mappene deres, unntak en P, for den kommer fra, nedre ikke P hos dere, den set. Ja, i hvert fall den som går til Home, den kommer over Samba, faktisk. Så vi skal prate om SMB og CIFS, som er protokollene. Vi skal prate om Samba. Så skal vi argumentere litt for hvorfor det kan være nyttig å bruke Samba, selv om man, og det her er viktig, det kan være nyttig å bruke Samba selv om hele bedriften vi faktisk kjører Windows, arbeidsstasjoner eller laptopper. Og så skal vi gå gjennom konfigurasjonen, og det står like godt beskrevet i boka, så det er bare et lite uttrekk av ting som kan være greit å få med seg. SMB, Server Message Block, er rett og slett en fildelingsprotokoll. Den deler i tillegg ut skrivere, og den kan også brukes som en domenekontroller, akkurat sånn som Windows Server. Men i utgangspunktet så er det altså fildeling, og SMB er gammelt. Det er litt kjedelig ved kurset, så lærer dere bare om gamle ting, men de er fortsatt i bruk. Så IBM lagde det her, og ifølge min notater så var det på 80-tallet en gang. Det er ikke så nøye, det er gammelt. Og så det som skjedde, det var at Microsoft implementerte det her på sine system, og det kaller de da Common Internet File System, CIFS. Men det er rett og slett bare en dialekt av SMB. Så nå skal vi lære noe i dag, at vi skal ikke snakke om CIFS, vi skal snakke om SMB. Og grunnen til det er det som står så vidt her, at SMB har nå kommet i både versjon 2 og 3, og selv Microsoft eller Windows bruker faktisk det. Selv om de sier gjerne fortsatt CIFS, så er det nyere versjoner av SMB som de har implementert i også. Men det, når dere leser og søker på nett og sånn, så vil dere se at det fortsatt snakkes mye om CIFS. Og det er siste gangen jeg sier det her nå, fordi vi skal bruke SMB. For det er navnet på protokollen, og det er det som brukes i de nyere utgavene her. Det er noen som klient tjener protokoll, og klienten da er den maskinen som trenger tilgang til filene som ligger på en server. Og det er da typisk arbeidsstasjoner eller laptopper. Enkelt og greit. For å finne den serveren, så bruker man noe som heter NetBIOS. Og på Windows, nyere Windows, så heter den samme tjenesten WINS. Det er rett og slett navneoppslag etter ressurser på et nettverk. Så ved å bruke NetBIOS så kan laptopene våre finne ut hvor det er en SMB-server, om det nå er en Linux-server som kjører Samba, eller om det er en Windows-server som kjører Windows-server, rett og slett operativsystemet. Så de verktøyene vi skal se på nå i dag som er på Linux, de støtter altså både NetBIOS og WINS, og de støtter SMB og den dialekta som heter CIFS. Så det er en komplett erstatning. Grunnen til at det har blitt populært med SMB, altså grunnen til at du finner SMB-implementasjoner på Mac og på Linux og på
kommersielle Unix-distributører er jo at alle av oss bruker Windows. Det var vel sånn at alle som satt i det rommet her hadde Windows på sin maskin, og det er grunnen. Så det er altså noe som alle har en programvare for å støtte. Ja. Den forbindelsen, den... Ja, vi har ikke lært om FTP enda, men det kan minne litt om det. Du starter forbindelsen med å snakke med den som leverer NetBIOS-tjenesten, hvor du får vite hvilken server som sagt har filene dine, og så begynner du å snakke med den serveren. Så det trenger ikke være sånn at det er samme server som har NetBIOS og som har SMB, som deler filen. For oss så vil det være det. Men det er et tostegsprotokoll altså. Først snakk om, hei hei, hvem er du? Jeg er meg. Hvor finner jeg filene? Der borte, og så løper du bort dit og henter filene derfra. Så Samba, det er rett og slett fordi at de ikke fikk lov til å kalle det SMB. Så da måtte vi ta noe som lignet, så dyttet de inn en A og en A. Så ble det Samba. Så det er en, også en gammel programvare, fra 90-tallet en gang, tror jeg. Og det er også en gruppe programmer for Linux og Unix og Mac også, da, for at det har jo Unix i bunnen. Og derfor så står det stjerne Nix der da. Men det er rett og slett bare en kort form for alle de Unix og Linux-variantene, som har implementert SMB-protokollen, og dermed så har de også implementert det som vi ikke skulle si noe flere ganger. Mm. Så det vi kan gjøre, det er altså å dele ut filer, det er den viktigste oppgaven. Vi kan dele ut skrivere. Hva betyr det? Jo, det betyr at hvis du setter opp en skriver som er koblet til din Linux-server, så kan alle Windows-brukerne koble seg til den Linux-maskinen og bruke den utskriftsmuligheten. Og det var det vi hoppet over i kapittel 2, fordi at vi ikke kan gjøre noen eksempler med det. Men det er i hvert fall litt av poenget at du kan kjøre et helt miljø hvor alle tjenestene er levert på Linux, til et Windows-miljø hvor alle sammen bruker Windows-operatorsystem på sine egne maskiner. I tillegg så kan du autentisere brukere, og du kan rett og slett bruke det som en domenekontroller, i stedet for AD, Active Directory, som noen kanskje kjenner til på Windows. Så kan du bruke Linux-maskinen din til det. Og så Winst da, eller NetBIOS, som du trenger for å klare å finne tjenestene. Hovedsakelig så er det to tjenester som står og går. Og noen norske oversetter har bestemt seg for at en daemon, som de fleste velger å kalle tjeneste, skal oversettes med nisse. Så hvis dere av og til ser begrepet nisse i norsk dokumentasjon, så er det altså snakk om en tjeneste som står og går hele tiden, og som man på engelsk kaller en daemon. Så det er to stykker av de, SMBD, D-en er for daemon, og NMBD, hvor den der står for navnetjenesten. Så SMBD er den som gir alle filene, på en måte den som er viktigst, men du trenger NMBD for å kunne klare å finne ut hvem du skal prate med. Og den er den som har da NetBIOS og Wins. Og i tillegg den her Neighborhoods-tjenesten som Windows har, hvor dere kan lete opp maskiner på nettverket. En ting som kan være greit å vite hvis man driver og googler, det er at Debian bruker Samba 3. Det finnes Samba 4, og selvfølgelig noen eldre Samba som vi ikke vil vite noe om. Men Samba 4 regnes fortsatt som såpass ustabil at den ikke brukes i Debian Stable. Samba 4 har da litt mer funksjonalitet, den er enda bedre. Så noen foretrekker den. I tillegg til de to tjenestene som står og går hele tiden i bakgrunnen, som rett og slett er en service, så har vi noen programmer som vi kan bruke. De programmene bruker vi mest for testing, ad hoc oppkobling mot SMB-tjenere, og for å konfigurere opp. Så hvis vi ser på denne lista her, nå skal jeg peke litt igjen. Så SMB-client, den bruker vi nesten aldri til noe annet enn å teste med. Så med den så kan vi på kommandolinja koble oss til den tjener og bare sjekke at den virker. Og du kan få lista opp filene og alt sammen. Men hvis du skal ha en permanent oppkobling, altså du skal mounte, som det heter, montere et SMB-share på filsystemet ditt, så gjør du det ikke med SMB-client. Da har du egne valg i monteringsoppsettet i Linux, som du rett og slett monterer som et filsystem. Så, men SMB-client er fint å teste med. Så det betyr at dere kan drive og teste mellom hverandre.
en eller annen i klassen setter opp en SMB-server, og så har du lyst til å skal teste det. Da kan vi enten teste det fra Windows-maskinen med å ta opp Windows-utforsker. Det er helt sant. Det funker helt fint. Skriver du bare inn domenenavnet, så funker det bare. Eller du kan gjøre det fra kommandolinja med SMB-client. SMB-password, den setter passordet for de brukerne som skal ha tilgang til Samba-serveren. De som skal ha tilgang til filene sine. Vi kommer litt tilbake til det, men det er en program som dere må bruke. Status gir deg status. Og vi skal ikke teste skrivere, for det har vi ikke satt opp. Men test parm, det er veldig greit å kjøre. Det er rett og slett et program som sjekker om du har gjort syntaksfeil i konfigurasjonen. Hvis du glemmer å kjøre det, så er Samba såpass idiotisk at det ikke sier fra. Så hvis det finner en feil i konfigurasjonsfilen, så bare hopper den over den linja. Så du tror at du har gjort oppleggen riktig, for eksempel, eller du tror at du har gjort jobben riktig der hvor du skal begynne å jobbe senere, men så har det masse linjer som blitt hoppet over fordi at du har glemt en bokstav eller et eller annet. Så det er ekstremt viktig å alltid kjøre testparm når man har gjort noe, før man aktiverer eller leser tjenesten på nytt. Ja. Yes. Hvorfor Samba? Hvorfor skal vi holde på med det her? Det er faktisk en banal grunn. Og det er at det er gratis. Og det har mye å si. Hvis du setter opp Windows opplegg for det samme, så skal du først ha lisens for Windows server, og så skal hver enkelt klient, altså hver enkelt laptop, også betale en lisens for å koble seg til. Og for en bedrift så kan det der bli en god del tusen i løpet av et år. Om det nå er 10 eller 50 tusen, det er litt avhengig av hvor stor bedrift det er, og så videre. Men det går jo da direkte på bunnlinja, som man pleier å si. Det lille overskuddet som en bedrift prøver å tjene seg, det kan man unngå med det her. Og det her er sånn som er lett å sette opp. Den andre grunnen til at man har lyst til å gjøre det her, det er fordi at det er ikke lett å kommunisere generelt mellom Linux og Windows, fordi at filsystemet er forskjellig. Så derfor så må, hvis du skal gå fra Windows til Linux, så er det himla greit å gå via SMB, eller Samba-tjenesten, som virker bare. Hvis ikke, så må du ofte betale for kommersiell programvare som har støtte for de filsystemene som står og kjører på Linux. Og man kan snu det andre veien også. At det er innmari fint at Linux har programvare som gjør at du kan snakke med en Windows-server, i stedet for å nødvendigvis implementere hele filsystemet. Så det her gjør at det er ikke noe problem å mikse Linux med Windows. Så det er to aspekter. Mixing, at du har et heterogent system, og det andre er rett og slett pris. Og det kan være mye, mye penger. I tillegg da, så er det noen som liker å si at det er minst like stabilt som Windows Server. Men min erfaring er at Windows Server fra 2008 er et knallprodukt. Så jeg har ikke lyst til å snakke ned Windows i det hele tatt der. Men penger tjent er det i alle fall. Ja, her kom det poenget. Ja, robuste, det er de her Linux-maskinene. Og noen som sagt hevder at SMB er en, altså Samba er en bedre implementasjon enn det Windows har selv. Kanskje tvilsomt. Kanskje for, som sagt, 5 eller 10 år siden. Jeg er ikke så sikker på om det er sant lenger. Ja. Det samme det gir deg, det samme tingene som Windows Server gir deg, det gir deg felles dataområder for brukerne dine, som man i tillegg til sine egne filer kan ha felles mapper, som alle sammen kan ha tilgang til, enten å skrive eller lese. Du kan styre innloggingen derfra, og som betyr at, som på Windows Server, du får din egen profil, som gjør at du kan ta med deg innstillingene fra maskin til maskin, og du får pålogging-skript, som gjør at du kan konfigurere maskinen din automatisk når du logger deg på. Og det her er jo en kopi av Windows Server, men da til prisen 0. Ja, greit. Det andre har vi allerede sagt. Så da begynner vi så vidt på konfigurasjonen før vi tar en pause. Før vi kan starte, så må vi installere det her. Og det er så lett som apt-get install Samba. Du trenger ikke ha noe med noe versjonsnummer der. Så du trenger ikke skrive Samba 3. Når det er gjort, så kommer konfigurasjonen i etc Samba, sånn som jeg er vant til, at det var med etc Apache. Og konfigurasjonen til det heter smb.conf.
Og alt vi gjør skal vi gjøre inni den fila. Og den er faktisk ganske greit konfigurert som standard. Så etterpå når vi fyrer opp det her, så tror jeg faktisk det skal virke med en gang. Det er alltid litt spennende, jeg lover det, men vi tror det. Så er det delt opp i generelle innstillinger som gjelder for hele serveren, og så er det blokker med informasjon som gjelder for hver enkelt share, eller ressurs om du vil. Så et share er rett og slett et dataområde på serveren. Og da har man noen spesielle shares, som heter homes, som er for automatisk for alle brukere. Og så kan vi lage så mange manuelt som vi vil. Så det skal vi gjøre. Vi skal hoppe over utskriftsmiljø, og vi skal ikke konfigurere en domenekontroller. De her avsnittene, eller blokkene i konfigurasjonen, de er definert på den måten her. Klammeparentes, navnet på avsnittet og sluttklammeparentes. Uten punktummet da. Det kan jeg kanskje ta bort. De to viktigste er, som jeg sa, homes, og den globalt som er de generelle innstillingene. Ja, og da tenker jeg at det er like greit å ta en pause nå, før vi går ned i detaljene. Da blir vi så sliten uansett. Så da gjør vi bare det. Tar et kvarter nå. Sette på alarm på klokka og komme tilbake om 15 minutter.